gjester. Det var mange som stusset da skihopper Maren Lundby valgte å delta i årets sesong av Skal vi danse midt i oppkjøringen til OL. Men i forrige uke så forklarte hun at det har ligget mer bak. Hun er ikke villig til å slanke seg på en uforsvarlig måte for å hoppe optimalt og trekker seg derfor fra OL i Beijing. Og nå blir hun hyllet for åpenheten. Det er deilig å være med den gjengen her, når ting ikke går som, helt som det skal ellers, så det gir glede. Ja, publikum og dommerne reiser seg ikke bare for flott dans, Maren. De reiser også fordi du har vært så ærlig og så modig. Altså, dette var et sterkt øyeblikk. Hvordan opplevde du det? Nei, det var jo litt sterkt for meg også. Det var mye følelser den dagen. Å gjøre den dansen da, som stod meg ganske nært. Sånn jeg også følte, liksom fikk frem litt sånn jeg følte, og så ja, er det da responsen som du får i tillegg. Det var en veldig god følelse, men noe litt rart, som jeg sier. Mm. Ja, hva som er rart? Altså, jeg kan jo tenke at altså, dette har jo du gått og båret på en stund, ikke sant? Og så er det jo veldig personlig informasjon du deler. Så hvordan føles det nå som alle vet? Nei, det føles jo godt, for en god stund så har jeg jo på en måte gått rundt og jeg har holdt på nå, da. Og så har jeg på en måte forklart det med at ja, kroppen ikke responderer helt som før på trening og sånn, og det stemmer jo veldig godt, men folk sitter jo gjerne opp med et lite spørsmålstegn når de får høre det, på en måte. Så det er godt å ja, få ut det, si det sånn som det er, kalle en spade for en spade, og så er det greit å være åpen om sånne ting her, på en måte. For, det at vekt er en del av hoppsporten, det er jo bare sånn det. Så da er det greit å bare være åpen om det. Men samtidig så er det sikkert mange som blir sjokkerte, fordi for toppidrettsutøvere så finnes det jo ikke noe større enn OL. Men har du skjønt at, vet du hva, dette her går ikke? Jeg kan ikke dra dit. Nei, det har vært en valg jeg har tatt nå. Altså, jeg har bestemt meg senest for 3-4 uker siden. Så det er ganske nytt. Jeg har håpet at ja, at jeg rett og slett skal begynne å respondere litt bedre på trening da, i løpet av høsten og sånn. Så, men jeg har jo merket at ting ikke har vært helt som det skal være helt siden april. Så det har liksom vært en sånn lang prosess hvor jeg har skjønt at jeg har sett litt og litt dårligere ut med tanke på OL. Vet du hva det kommer av? Nei, det er vanskelig å si, men kroppen blir eldre, eller jeg blir eldre. Og vi forandres, og akkurat nå så er jeg litt for langt unna der jeg ønsker å være for å prestere på topp i skihoppingen. Men altså, kunne du ikke hoppet med den vekten du har nå? Jo, jeg kunne jo det, og det er viktig å liksom presisere det at det er jo mitt valg jeg tar. Og det er på en måte for å, jeg vet på en måte at det kreves mye for å prestere helt på topp, og forventningene til meg er jo store, mine forventninger er store, og det er ikke veldig, altså jeg har ikke noe lyst til å delta hopprenn og begynne med 15 på en måte. Da vil jeg heller sette meg mål som er litt lenger frem, og ja, jeg kunne jo ha deltatt, men jeg ville jo vinne. Altså, du er en olympisk mester, Maren, så det skjønner jeg veldig godt. Det har vært snakket mye om vektpress i ulike idretter de siste ukene her i Norge. Hva kan du si om det vektpresset som er i hoppsporten, for eksempel? Nei, altså, det er litt som jeg sier, det er en del av hoppsporten, men det har på en måte ikke vært et tema for meg før enn jeg ble voksen, da. Så jeg har alltid hatt veldig god oppfølging på det temaet, men det at jeg har levd under et sånt press helt siden jeg var liten, det stemmer jo ikke. Det har på en måte vært de senere årene hvor du, altså vekt er kanskje det er det siste du skal ta tak i for å bli veldig god, da. Det er veldig mye annet som skal være på plass også, og det tror jeg er viktig å formidle til yngre. Det gjelder jo alle idretter egentlig, at det er på en måte en del av det, men det er ikke noe du skal begynne med for tidlig. Men er det presset for stort?
i hoppsporten at du må liksom være en viss størrelse for å liksom prestere optimalt? Blir man presset? Nei, du gjør ikke det. Det er jo på eget, det er eget valg, og vi har veldig god oppfølging på området. Så det er på en måte det å være villig til å offre det siste lille sånn skartellet for å nå toppen. Så for meg så har det vært, jeg har ikke opplevd det som noe press underveis egentlig. Det har på en måte vært min drøm om å bli best i verden, og da har det vært etter hvert en av de tingene jeg har jobbet med. Så, ja. Hva trener og sånn, og støtteapparat med Klas Brede Bråten, som også er i nyhetene i spissen, hva har han betydd for eksempel? Nei, det har jo vært enormt støtte helt fra april egentlig, og vi har jo pratet mye om det her, prøvd å finne løsninger, og ja, de har vært veldig støttende, og når vi da fant ut at jeg skulle være med i Skal vi danse, så var det på en måte, synes jeg ærlig at det var en veldig god idé, og det var det ikke alle som syns, for det husker jo du, regnet med, at ID-kolleger som Emil Iversen var raskt ute og kritiserte det valget. Nå har han vært ute og beklaget det han sa den gangen, men hvordan var det å lese at ID-kolleger på en måte nesten latterliggjorde valget ditt, når du selv visste at det er så mye du ikke vet? Ja, nei, jeg lo jo ganske mye av det selv, for jeg synes det var veldig komisk når jeg så den kommentaren her, da, hvor de kritiserte meg, og så vet du veldig godt hva som svarte deg selv for å bli best i verden. Og så kommer det noen fra et helt annet miljø, og ja, kaller det uprofesjonell og alt det der. Så. Har du snakket med han? Ja, jeg har det. Så han har beklaget seg, og jeg har jo aldri opplevd at han... jeg oppfattet at han kanskje prøvde å fleipe litt med det, men vi har snakket med han, og det er helt bra der nå. Det er godt. Du hylles i hvert fall for å være et sunt forbilde, Maren, for å være klok, for å være moden på klippet som vi så da du akkurat danset til Chris Holstens store hit Smil i ditt eget speil. Kast maska, du har lov til å gråte, synger han blant annet i den sangen. Er det gjenkjennelig for deg de siste månedene? Ja, det har jo blitt noen tårer, for det er jo liksom, jeg er jo en litt sånn følsom person nå, det skjønner jeg ikke viser så godt, så... Og når det da handler om liksom den store drømmen da, som du ser liksom, nei, det her blir vanskelig å gjøre. Så det er, ja, det er vondt det, men ja. Bare ett kort spørsmål til slutt, Maren. Du må besvare ja eller nei, for tiden vår er ferdig med å løpe fra oss. Du gir du deg som skihopper? Nei, jeg vet ikke. Jeg satser mot OL i 2026, så yes. Og da skal du stå på trappene. Det er planen. Takk skal du ha, Maren. Tusen takk for at du kom. Vi er straks tilbake. Programmet presenteres av Orkideer fra Plantasjen.